er Bodø Glimt som skal begynne med ballen. Spydspissen av PME Momagna Faris som sparker det hele I gang. Til Brunstafet. Tilbake til Bjørkan. Se om han skal få komme til innlegget her da. Gjør det. Ut I første omgang. Lode tilbake I feltet. Gir fint til Dunsby. Sandefjord lag da, som bare har sluppet inn tre mål her hjemme I Sandefjord. Ja, fin flikk. Brunstafet til Sondre Sørli. Inn I feltet! Og her da, 1-0 til Bodø Glimt. Og det Albert Grønbæk som får æren av å sette inn kampens første scoring. Se den frekke flikken. Brunstafet ut til Sondre Sørli. Så følger det på inne I feltet. Og Grønbæk setter sin sjette eliteserieskåring for sesongen. Se på forsvarsspillet her også til Jesper Taaje. Våger å gå fremover her, Lode. Får ikke slått ballen av gårde. Da det I undertall både Glimt. Al-Saed her da. Flinke til å hjelpe hverandre, både Glimt-spillerne. Skyter! For en scoring da, mine damer og herrer. Fra Aleksander Damjanovic Nilsson. Den scoringen der jo rett og slett et stilstudie legger til rette. Herlig satt av svensken. Som har vært inn og ut av dette Sandefjord-laget denne sesongen. Så det en stempling der fra Ian Smeulers. Dommer velger å bla I kortstokken. Se her da, her åpner det seg rom for Sandefjord. Åh, så går det I mål! Sandefjord har snudd kampen og leder 2-1 over Bodø Glimt. Det på høyre siden det skjer. Se på intensiteten. Se på viljen. Får også god hjelp av foten til Odin Bjørtøft I det han avslutter. Nikita Haikin rett og slett utspilt. Sandefjord benytter mulighetene sine. 2-1. Tilbake til Bjørtøft. Opp mot Pellegrino. Får lov å legge ned den. Og den triller på streken. Ser vi lange ballen igjen. Beregner ikke den godt nok, Taaje. Nei, ikke mye om å gjøre. Grønbæk. Da skal han avslutte. Ja, går og går og går! Av passninga. Bodø Glimt som vil mest akkurat nå. Sandefjord ligger og forsvarer seg. Fint gjort av Bjørkan. Grønbæk. Ja, det trangt, men over mål. Ja, det veldig trangt. Se hvor flinke de til å finne hverandre. Grønbæk og Pellegrino. Til slutt Bruns. Og her da, Pellegrino! Ah, den vel oppe I hånden, det ikke det?
ingenting, sier dommer. Her ser vi den igjen. Om den oppe I hånda på Taaje eller ikke. Det en straffbar hens, eller ei. Det garantert usikre her. Ja, han skal ut og se på skjermen selv. Aydin Medik. Ja, det ikke veldig lett å se på bildene. Så det denne hensregelen da, som har blitt diskutert opp og ned I mente. Kan jo absolutt kalle dette her en forventet ball. Ja, det blir straffespark. Bodø Glimt blir tildelt straffespark. Amahl Pellegrino setter den sikkert opp I vinkelen. Og 2-2 I målfangebyen. Tildelt straffespark av Ayer, og Pellegrino til å score sitt 14. Eliteseriemål for sesongen. Herlig satt av Amahl Pellegrino. Som nå har scoret like mange mål som Akur John Adams. Finner kombinasjoner av Sandefjord inn I feltet. Sandefjord. Fint gjort av Smeulers som slår inn I feltet. God heading også der av Keanin Boyer Ayer. Pellegrino. Til Grønbæk, vender seg opp, skyter! Og for en skåring da! For en sinnssyk skåring av danske! Og akrobatikk! Ja, for en dag vi har her I Sandefjord! For en kamp! For noen mål! Skåringer I Eliteserien har han servert nå. Ser vi samarbeidet med Pellegrino. De så flinke til å finne hverandre. Ja, det nydelig gjort. Fantastisk scoring av Albert Grønbæk og Bodø Glimt opp I ledelsen 3-2 nå, 5 mål. Og Patrick Berg, god avslutning. Pellegrino. Ja, den her da. Åh, så det ikke scoring. Men det jaggu ikke langt unna. Langt til nå av Bodø Glimt. Et Bodø Glimt lag som sprudler. Skaper sjanse på sjanse. Og der blåser dommer av denne første omgangen. 5 scoringer. Då håper jeg at vi justerer det defensive, men offensivt så skal vi også prøve å få koble mer på høyre siden, og da håper jeg at summen blir bra. Lykke til. Takk. Ja, fint gjort av Danilo Al-Saed til rundt Tveter. Får ikke overlista Nikita Haikin. Fine detaljer fra Danilo Al-Saed. Siste ballen der, Taaje. Fint gjort av Hemi Faris. Avslutninga. Godt til side for mål. Oi, det hens. Skikkelig hens. Det vel en sånn hens som gjør at man kan få gult kort.
Og det blir det også. Gult kort på PME Momanga Faris. Ottosson. Frispark til Grønbæk. Til Sørli som løper seg fri. Det kan bli farlig. Patrick Berg skyter med løskrutt. Soleklart også. Får et for langt touch der. Han har allerede et gult kort fra før. Ah, da blir det rødt, vet du. Det rødt kort til Ian Smeulers. Kommer for sent inn I den duellen der. Og dommer viser det røde kortet til venstrebekken til Sandefjord. Bodø Glimt gjør dagens første spillebytte. Det Brisveen Mangoma da, som tilbake på Release Arena. Tar også ut Jakob Dunsby. Grønbæk. Ja, Grønbæk. Ah! Så det nesten, altså dansken skårer hat-trick. Herlig finte først. Begge de to kampene da på hjemmebane. Mot Bohemians og mot Tromsø. Inn I feltet. Ah! Så sitter Så sitter han for Fares Premi Mombana. Hans 11. Skåring for sesongen. Det nok fort en skåring som tar ut alt av lufta som igjen I Sandefjordballongen. Står på plass der han skal. Innlegget godt. Og sikte til Bodeglimt-spissen også godt. Og Bodø Glimt sin fjerde skåring for dagen. Gjør også et bytte på spissplassen. Runar Espejord kommer inn her og får enda mer spilletid. Bjørkan. Inn på bakre! Og det ikke langt unna det der for Bredemo. Som har kommet opp fra midtstopperplassen sin. Skal komme inn for Sondre Brunstad Fet. Bytter også ut Fredrik André Bjørkan mot Adam Sørensen. Bruker hele troppen sin her nå, Kjetil Knudsen. Står I kø der for å avslutte. Kommer det også dobbeltbytte for Sandefjord. Sander Isan Mørk og Fredrik Tobias Bergli som skal inn. Fredrik Pålerud byttes ut. Det samme gjør også målskårer for Sandefjord. Keanin Ayer Boya. Friske bein inn på slutten her. To vestfoldinger også.
inn I feltet. Og scoring igjen. Det scoring igjen for Bodø Glimt. Innbytter Ulrik Saltnes. Stiger til værs og setter inn Bodø Glimt sin femte scoring. Nå tilbake og disponibel for Kjetil Knudsen. Fin støss der. Og bort I hjørnet. Skåring nummer to I Eliteserien denne sesongen for Ulrik Saltnes. Se på den fra Pellegrino til Runar Espejord. Skal han også tegne seg på skåringslista I dag? Inn I feltet. Åh, rett på Keto! Langt unna at scoring nummer 6 for dagen et faktum på Bodø Glimt. Det sier alt om dagens prestasjon. Og der blåses også kampen I Sandefjord av...